Liten statusoppdatering fra sidebord også, hvor det spilles akkurat samme turnering som det dere ser i heads-up-duellen som er oppe på TV-bordet, men vår forrige TV-deltaker, han ser ut som han går ganske godt, for han har fortsatt en hvit chip bak, og det pleier å være positivt, Espen. Ja, jeg tror jeg ganske jevn for så vidt da. Jeg tror ikke jeg leder med noe særlig. Jeg leder så vidt litt. Og hvordan har heads-upen vært? Nei, han tøff. En god spiller. Vi har ikke spillet noen sånne spesielt store potter. Det har vært ganske rolig. Gått rolig for seg. Og du føler at manøvreringen den går akkurat sånn som den bør? Ja, vi har vel nesten ikke spilt noen potter over 12 bigs, tror jeg, så det ruller opp med ærskap. Altså det vi egentlig ser at vi vet hvordan man skal velge TV-bord. De selger jo ikke akkurat bordet her som at det flust med action eller TV-vennlighet. Vi kan se om hvis en av disse gutta her går videre, om de klarer å skape noe spenning i det hele tatt. Jeg har litt mine tvil akkurat nå, jeg vet ikke. Hva tror dere, gutta? Nei, vi får se på det. Vi setter tilbake vidt til TV-bordet.